stemmer. Og så useriøs. Hallo alle sammen. I dag er jeg her med Silje, vår kjære stipp her på skolen, og min venn. I dag skal vi ha en shabbat-time, og det er hun som styrer shabbaten, og hun, hva går shabbaten ut på? Vi skal danse. Ja. Og sist vi hadde shabbat, så hadde det vekk. Så da begynner vi. Ta skru på musikk. Skal vi gjøre det? Så jeg lurer på hvordan det går de neste 45 minutter. Men du er mye flinkere når du er første gang.
Ja, jeg har øvd litt inn til dere. Jeg kan ikke være helt dårlig på YouTube. Men nå skal jeg puste litt før en ny time med Shabam Lune. Det blir bra. Ja. Hvis dere likte denne videoen, si det i kommentarfeltet. Kanskje vi lager flere. Shabam/treningsvideoer. Oi, unnskyld. Følg meg på sosiale medier. Følg Silje på sosiale medier. Følg meg i hvert fall på sosiale medier. Følg tommelen opp for denne videoen. Og subscribe på kanalen for nye videoer hver eneste veke. Kanskje ikke alltid like glade videoer, men denne er for glad. Tren folkens for en bedre livshelse. Apple. Eat an apple, baby. Get healthy. Get healthy. Goodbye, people. Goodbye, chickens.